Hei på deg! I denne videoen skal vi se på lesefremdrift i Microsoft Teams. Det et verktøy som læreren kan initiere en leselekse, og så kan kunstig intelligens si tilbakemelding på den, og så kan læreren få en rapport som den kan sile litt før den sender den videre til eleven. Eleven kan også gjøre dette på egen hånd, da heter det leseveileder som du for eksempel finner i engasjerende leser, der kan eleven selv ta initiativet. Men i lesefremdrift det læreren som gir en lekse, leselekse, i Teams. Og for å kunne gjøre dette så må vi inn i oppgaveverktøyet i Teams. Jeg nå i en gruppe i Teams, og jeg går inn og trykker på oppgaver. Når jeg kommer inn i oppgaver, så finnes det alltid en knapp nede til venstre som heter opprett. Jeg går og trykker på opprett og ny oppgave. Da går jeg inn og velger leseleksen, skriver et navn på den, skriver en titel, undertitel på hva teksten skal være til eleven. Jeg setter dato, jeg går inn og setter klokkeslett for når det skal gjøres. Jeg velger hvilket kurs det for her har jeg muligheten til å legge inn flere klasser samtidig hvis jeg underviser flere klasser. Og jeg kan bruke vurderingsrubrikker, det skal ikke jeg gjøre nå, og jeg takker med dette reflekt. Men så kommer jeg til det som essensen her, og det læringsakseleratorer. Jeg går ned her der det står læringsakseleratorer, og så velger jeg lesefremdrift. Da har læreren tre muligheter når man skal velge ut teksten som elevene skal lese. Og det mest naturlige blir ofte, tror jeg, at du importerer et Word-dokument eller en PDF der læreren bestemmer spesifikk tekst som skal leses. Et annet alternativ at du kan bla gjennom eksempelbiblioteket. I eksempelbiblioteket der finner du forskjellige lesenivåer, og du finner tekster som på engelsk. Du kan også gå inn og bruke en ny spennende funksjon som den jeg skal vise i dette tilfellet. Det generer leseavsnitt, og det skjer da med kunstig intelligens. Jeg trykker på generer leseavsnitt. Da kan jeg gå inn og velge hvilket emne dette skal være om. Jeg velger at det skal være om idrett. Og så går man inn og velger alderen til elevene. Et godt tips her å ljug ned på alderen deres. Fordi at det blir ofte litt for komplekse og vanskelige tekster, min erfaring, når du genererer dette her. Men hvis du ljuger ned 2 år på alderen, så får du ofte tilpasset tekster. Her har du også muligheten selvfølgelig å individualisere i forhold til elevene, der noen kan få enklere tekster enn andre. Jeg velger 7 år på denne, så går vi inn og velger språk, og da går jeg inn i stedet for engelsk, så blar jeg meg fram til å finne tekster på norsk bokmål. Og så går jeg inn her, og så velger jeg leselengde, og da det mange forskjellige størrelser å velge på. Jeg velger en relativt kort tekst i dette tilfellet. En ting du skal være klar over, det her er en liten barnesykdom. Dette tekster som oversatt fra engelsk og amerikansk over til norsk. Og det gjør ofte, i hvert fall ifølge min vurdering, at per dags dato så kvaliteten på de tekstene ikke helt up to date. Du har litt sånn lost in translation. Men nå skal vi prøve oss fram, og så skal vi se på hvordan dette ser ut. Jeg trykker generer leseavsnitt. Jeg valgte jo 7 år her, så stipulert 9-åringer, og jeg vil vel vurdere at dette ikke den beste teksten jeg har sett. Jeg har noen muligheter til å gå inn og redigere. Skiskytteren hører vi ikke veldig ofte om på norsk, for å si det sånn. Så her kan jeg gå inn og bruke ordlista mi, men jeg kan også si at i Norge så ville vi kanskje kalt skiskytteren for skiren, uansett om det går skiskyting eller ikke. Så her har jeg mulighet å gå inn og redigere teksten. Men en annen ting som jeg synes spennende, det den som heter kompleksitet. Så hvis jeg synes denne teksten var for lett, så kan jeg gjøre den vanskeligere. Hvis jeg synes den var for vanskelig, som det ofte så går jeg her og trykker jeg på pil nedover for å få mindre kompleksitet på teksten. Og nå genererer den teksten på nytt igjen. Og nå skiskytteren byttet om med løpet. Så
Her får man tekster. Vi kan jo håpe om innenfor kort tid at dette her blir bedre, at man får jobbe med egne norske tekster, og det ser jeg for meg, hvis man kobler på ChatGPT her I en bedre versjon, så vil du snart få bedre tekster. Men per dags dato så synes jeg dette her dårlig. Jeg velger nå bruk utvalget. Da har jeg kommet inn på et nivå der jeg kan gjøre en god del innstillinger. Jeg ser jo nå at jeg burde redigert biathlon til skiskyting, så jeg trykker på rediger og har nå fremdeles muligheten til å gjøre om teksten. Når jeg ferdig, så trykker jeg på denne haka ned til høyre. Nå skal vi titte oppe til høyre, for her det forskjellige innstillinger vi skal gjøre, og her det ganske viktig hva du velger. Dette med lesenivå, det dropper vi, det veldig amerikansk, det hvertfall min tips. Når du kommer til genre, så det lurt å velge om det skal være skjønnlitteratur eller sakprosa. Det har noe med statistikker du kan få ut etterpå. Når det gjelder antall forsøk her, så min anbefaling egentlig å sette en begrensning, fordi at du har noen sånne elever som bare prøver og kanskje bruker rett og slett for mye tid, så det kan være lurt. Når det gjelder tidsbegrensning, så det jo en interessant greie å kunne sette tilsvarende Karlstens lesetest, som mange lærere kjenner, I hvor mange ord man leser per minutt. Så, men man skal også tenke på at kanskje noen elever trenger mer tid på å lese teksten, og det vil være synd at man ikke fikk lov til å lese ut hele teksten, så det I hvert fall noe å tenke på. Så, hvis vi går ned på leseveileder, den vil jeg absolutt anbefale å ha på, for hvis den på, så vil du få forslag på 5 øveord som eleven kan øve videre på etter at den lest inn leksa. Så det en ny funksjonalitet som heter leseforståelse. Da legger man inn spørsmål I en forms etterpå, som går på oppfattelsen om man har skjønt riktig eller ikke, men her må læreren komponere disse spørsmålene knyttet til leseforståelse selv, og så kan de sende inn, og så får du en statistikk over elevene på om de har lest riktig eller ikke. Så det dette med krever video. Altså for at dette fungerer, må du enten ha lydopptak eller lyd- og videoopptak. Personlig så synes jeg det veldig lurt å ha videoopptak, for da ser du en del av lesestrategien til eleven I leseprosessen. Men vi har også en problemting her, det I forhold til hvis de skal lese hjemme, så det problematisk å begynne å be de filme I hjemme. Så jeg tenker at jeg vil anbefale å ikke gjøre det I forhold til GDPR på hjemmelekser, men jeg vil ha det på når de leser på skolen. Hør jeg nå trykker neste, så går jeg inn her og legger til forståelse, fordi nå har jeg en mulighet her. Enten kan jeg legge til mine egne spørsmål, som jeg sa I stad, men det som jeg synes spennende, det denne muligheten til å generere spørsmål fra teksten med kunstig intelligens. Jeg velger å gjøre det I dette tilfellet, generere spørsmål. Jeg velger at den skal generere 3. Her kan du velge selv, og jeg trykker neste. Det som utrolig viktig nå, det at vi ikke tar de svarene som kommer ut fra kunstig intelligens, altså spørsmålene for god fisk. Her det superviktig at læreren inne og kvalitetssikrer. Og her ser du de 3 forslagene som kom inn her, og det også 3 forskjellige spørsmålstyper. Den første, det en multiple choice, og her ser du avkrysset for hva som det riktige svaret. På den neste så skal du svare på et falskt eller ekte spørsmål. Og det siste at man skal skrive inn fritekst. Og her ser du forslag på hva som det riktige svaret. Jeg kan også legge til nye spørsmål, noe jeg ikke gjør I dette eksempelet vårt. Jeg trykker nå på neste. Da skal jeg gå inn og se på hvordan dette ser ut. Jeg går inn så trykker jeg inn på leseleksa. Du kan også gå inn på oppgaver for å finne den. Jeg går inn, og her finner jeg de forskjellige. Her ser jeg status på hvem som har gjennomført og hvem som ikke har gjennomført. Eleven trykker på start. Det kollegaen min Jon Erik som stiller opp som prøvekanin her, sporty. Han leser nå inn teksten og legger inn en del ekstra lesefeil.
Når han ferdig med å lese, trykker han på «Jeg ferdig», og han får nå mulighet til å prøve på nytt, eller bruke denne innspillingen. Nå lastes innspillingen opp i Teams, og den kunstige intelligensen genererer en rapport. Det neste han kommer til disse forståelsesspørsmålene, der han må skrive inn på friteksten og krysse av på riktig eller feil, og så sender han inn, og så får han vite at han fikk to riktige. Og nå kan han også gå inn på disse fem orda som han skal øve på å lese. Klar, han kan du dele på mikrofonen det opp i stavelser. Han har muligheter til å trykke også på å få lest opp ordet, eller få visualiseringsbilder, hvis de trykkes på disse ikonene som du ser på skjermen. Og nå leser han inn på nytt igjen, og her får den da en positiv tilbakemelding. Du gjør hjernen sterkere, godt jobbet. Trykker videre på neste spørsmål, og leser inn de spørsmålene han har liggende inne riktig. I denne testen. Flott lesing i dag. Han får da en positiv tilbakemelding og går og trykker på lever inn. Da har jeg trykket på oppdateringsknappen her oppe til høyre, og jeg ser nå at Jon Erik første student som har levert leseleksa si. Jeg går inn på innlevert, trykker på den og får opp da hele leseleksa Jon Erik har hatt med video. Det denne knappen her borte til venstre som bestemmer om den kunstige intelligensen skal gi tilbakemelding eller ikke. Her kan man velge nivåer på hvor sensitiv den skal være. Jeg anbefaler at du har den på middels. Hvis du leser i klasserommet, så det veldig fint å ha med denne som undertrykker bakgrunnsstøy, og da det kunstig intelligensen som tar vekk eventuelle feiluttalelser basert på bakgrunnsstøy. Jeg må innrømme at jeg har ikke brukt den så mye, men jeg tror at det kan være veldig lurt i en klasseromsetting. Da det generert en helt ny rapport, så nå tenkte jeg skal gå igjennom denne rapporten. Her oppe til venstre så ser vi antall riktige ord per minutt. Så kan vi se at nøyaktigheten den på 70%, og her har vi en del forskjellige feil. Her har vi uttalefeil, lilla. Utelatelser, altså ord som droppet, rosa. Tilføyelser, altså man har lest ord som ikke i originalteksten. Og så repetisjoner, at eleven leser den samme ordet flere ganger. Og at den retter seg opp, var det ikke noe her. Så her rapportene vi kan ha. Jeg vil også vise disse fem øveordene som ble automatisk generert av den kunstige intelligensen. Hvis jeg trykker her på øveord til høyre, så får jeg opp rapporten der jeg ser at tre av ordene de ble lest perfekt første gang med første forsøk. Og så ser jeg at noen trengte flere forsøk før de ble lest riktig. Og her ser jeg også at den har brukt muligheten for å få en visualisering og få det lest opp før de leste selv ved disse ikonene som ligger der. Også at man delte opp i stavelser som disse pilene i hver sin retning her. Som lærer så kan man gå inn på å trykke på enkeltord, og så får man høre hvordan det blir lest opp. Både eleven og læreren kan gjøre dette. Jeg trykker gå til ord. Til poengsummen din. Vinneren den som fullfører løpet raskest. Der stopper jeg på det. Så da går du til akkurat det sted i opplesninga, og så får du høre uttalelsen. Vi la jo også til en mulighet for forståelse. Og hvis vi går på forståelse, så får vi se dette formsen som ble lagt til, som vi genererte med kunstig intelligens, der vi får se på hvilke svar som ble riktig og feil fra eleven i forhold til de spørsmålene som ligger her. Her kan vi jo se noe ble riktig og noe ble feil. Jeg går nå tilbake til nøyaktighet. Så kan selvfølgelig læreren gå inn og høre på hele leseleksa ved å trykke på play her borte, enten det lyd eller video. Og når den hører dette opplest, så har læreren mulighet til å gå inn og trykke på et ord og gjøre om det kunstig intelligensen har sagt. Så jeg kan for eksempel gå inn og si at dette vintersport, det riktig.
Så vil jeg jo anbefale at hvis man skal sende tilbake rapporten til for eksempel en dyslektiker, sånn som jeg så kan det bli veldig mye feil, og da det jo lurt å kanskje konsentrere seg om en type feil om gangen, slik at man ikke blir helt motløs. Men det nok du bedre til å vurdere i forhold til dine elever enn hva jeg Du har i hvert fall muligheten her å gå inn og velge at dette bryr vi oss ikke så mye om denne gangen, vi skal konsentrere oss om noe annet denne gangen. Da jeg klar til å sende tilbake rapporten til elevene, men vi har også flere alternativer som jeg var inne på. Dette var den manuelle måten å sile hva som skulle komme tilbake til eleven på. Det andre her, hvis jeg går på rediger, så har jeg mulighet til å ta en fullstendig rapport. Jeg har muligheten til å velge en forenklet rapport, og jeg har muligheten til å gå på en egendefinert rapport. Og her kan jeg for eksempel gå og ta vekk enkelte segmenter som eleven ikke skal få. Dette blir jo en vurdering som du må nesten ta over tid, tenker jeg. I dette tilfellet så velger jeg å sende tilbake fullstendig rapport og trykker på lagre. Og da gjør jeg meg klar til å returnere denne besvarelsen etter jeg har gitt en tilbakemelding. Så her har jeg to muligheter. Enten kan jeg skrive tekstlig tilbakemelding, eller jeg kan laste opp et vedlegg hvis jeg skulle ha dette i et Word-dokument for eksempel. Det jeg personlig synes mest spennende, det denne videotilbakemeldingen. Da trykker jeg på video-ikonet, får opp webkameraet mitt. Jeg kan trykke på spill inn video, eller jeg kan velge bare lage lyd. Jeg trykker på record. Det kommer en nedtelling. Og dette var en kjempespennende lesetekst, og så videre, og så videre, og så videre. Her ville jeg brukt tuition a star, altså ta oss frem med to flotte ting, og så få et ønske til slutt. Så trykker jeg på stopp når jeg ferdig, og så går jeg videre ned i høyre hjørne, trykker der. Og dette var en kjempespennende lesetekst. Her har jeg muligheten til å redigere, og så trykker jeg på neste. Så må jeg inn et navn, da kaller jeg den for Jon Erik, J-E, og så laster jeg opp denne videoen. Og så trykker jeg på fullfør. Og nå ligger denne video som en kommentar, som selvfølgelig eleven må læres opp til å trykke på videoen i tilbakemeldingen for å se det. Da trykker jeg på returner. Og rapporten og videoen blir sendt inn til eleven, til å få som en tilbakemelding. Og jeg klar for å trykke på neste elev oppe til høyre, og går til neste oppgave. Hvis din arbeidsgiver har aktivert noe som heter Insight, så vil du som lærer få inn en statistikk, både på enkeltindividet og på klassen. For eksempel få en oversikt over hvilke ord var det fleste i klassen strevet med å lese i denne leseleksa. På grunn av at dette et diskusjonsområde i forhold til personvern, så det ikke alle kommuner som har aktivert dette. For eksempel Oslo har ikke aktivert det når denne videoen ble laget, mens veldig mange andre kommuner har det. Personlig, som brenner veldig for dyslektikere, så tenker jeg at dette en veldig fin område å spore leseutviklingen til den enkelte elev. For hvis alle i klassen har leseutvikling, og det en som ligger konstant, så jo dette en flagg for deg som lærer, og kanskje følge ekstra nøye med denne eleven som ikke har samme utvikling på lesehastighet, på antall ord, lest riktig og så videre, på samme måte som resten av elevene. Da det en sånn rød varselklokke som bør ringe for deg som lærer. Alt i alt så tenker jeg at dette et kjempespennende verktøy, men må brukes med kritisk sans. Nå det opp til deg som lærer å gjøre dette.